Bonjour, cette semaine on va parler de l'emploi des temps de l'indicatif, c'est-à-dire le mode qui est notre point de départ, qui n'est pas marqué pour ainsi dire. J'ai choisi de diviser cette présentation en trois. D'abord on va parler du présent, après des temps du passé et vers la fin les autres temps, ça veut dire le futur et le conditionnel. Så velkommen. Ukas tema er indikativ, det vil si det er da det standardmoduset. Det er det som vi bruker når det ikke er noe grunn til å bruke konjunktiv, så bruker vi indikativ, så det er default setting på modussida. Først så er det en introduksjon og presens, så tar vi neste bolk vil være om fortidsformer, og siste bolk vil da være om futurum og conditionalis. Så noen av de her blir lengre, noen blir kortere, men det må dere bare leve med. Men da setter vi rett og slett i gang. Donc, l'emploi des temps de l'indicatif. Ce qui est très intéressant avec les verbes, c'est que avec les temps verbaux, on peut situer des actions sur un axe temporel. On peut savoir si quelque chose qui a eu lieu dans le passé, qui aura lieu dans un futur, ou bien quelque chose qui a lieu maintenant. Et c'est seulement grâce aux désinences verbaux qui servent à situer l'action. Et toute action verbale est située par rapport à un point de référence. Donc, c'est-à-dire que pour pouvoir situer quelque chose, il faut l'ancrer quelque part. Så takket være verbalendelsen eller formene, så kan vi kan plassere en hendelse på en tidsakse. Vi vet om det har skjedd, om det skal skje, eller om det skjer nå. Og det er bare bøyningen som forteller oss, og det er nok for å fortelle hvor vi er. Men så er det sånn at vi må alltid ha et referansepunkt. Hvis vi ikke har et referansepunkt, så vil alt flyte. Og når jeg snakker, så er jo det stedet jeg er her og nå, det er mitt referansepunkt. Så det som skjedde i går, det er fortid, og det som skjer i morgen, det er fremtid. Men når man leser i en del andre sammenhenger, så må man skape det referansepunktet for verbalhandling. En ce qui concerne le présent, ce qui est important de savoir, c'est que d'un point philosophique, le présent n'existe pas. Le présent n'a pas d'extension. Et le présent, si on demande à Platon, le présent est le point où l'avenir devient le passé. Donc, c'est-à-dire que c'est un point. Et ce que nous appelons le présent comprend donc une partie du passé et une partie de l'avenir. Donc, parce que sinon, ce n'est qu'un point. Så det filosofiske poenget er at presens eksisterer egentlig ikke. Nåtid eksisterer egentlig ikke. Hvis vi zoomer inn, så vil det vi kaller nåtid være det momentet hvor fremtiden går over til å bli fortid. Men det har ikke noen utstrekning, det er bare et punkt. Så når vi snakker om presens, så skaper vi en illusjon av at nåtida har en utstrekning. Og det vil si at for å få til det, så må vi ha med oss en liten bit av fortida, og en liten bit av nåtida. Så når jeg sitter og snakker nå, så sier jeg at akkurat nå, det er kanskje fra jeg sto opp i dag morges, og kanskje til jeg legger meg igjen i kveld, altså dagen i dag. Det er min nåtid. Historisk sett så kan jo nåtida være flere år, ikke sant? Hvis man ser det i sånn sammenheng fra antikken og opp til i dag, så kan nåtida være 10 år til og med, eller kanskje mer. Så det kommer helt an på hvilke perspektiver vi har. Men nåtida, presens, øyeblikket, det er bare et øyeblikk. Det har i prinsippet, filosofisk sett, ingen utstrekning. Le présent est utilisé pour décrire des choses qui ont lieu simultanément au moment d'énonciation. Så vi bruker presens for å beskrive ting som skjer samtidig med taleøyeblikket. Par exemple, on peut dire, normalement on peut dire nous sommes à l'université, maintenant c'est différent à cause du corona, mais un principe. Ou bien on peut dire on est mardi, si c'est bien le mardi. Bon, så hvis disse setningene fungerer dårligere når vi har digital undervisning, men vi er på universitetet hvis vi da forutsatt at vi er der, eller det er tirsdag forutsatt at det er tirsdag. Puis, on a ce qu'on appelle les verbes performatifs qui font l'action qu'ils décrivent, pour ainsi dire. Et par exemple, on a « je te promets de le faire » ou bien « je vous déclare mari et femme ». Et dans ces cas-ci, donc, l'action est effectuée en prononçant ces mots.
Så disse de performative verbene som veldig rare, fordi at de gjør en handling i det man uttrykker dem. Så når man sier, jeg lover deg å gjøre det, så har det å love gjør du gjennom å si å love. Eller sånn, jeg erklærer dere for rette ektefolk å være, så man gjør den handlingen samtidig som man sier det. Så der ligger handlingen faktisk i selve verbet, og det kaller vi performative verb. Puis le présent est utilisé pour décrire des habitudes. Par exemple, on peut dire « je vais au marché tous les jeudis » ou bien « ils mangent toujours ensemble ». Så vaner står i presens. Jeg går til markedet alle torsdager. Man kunne også sagt «le jeudi», det hadde også fungert helt fint. Og «ils mangent toujours ensemble», de spiser alltid sammen. Så dette her vanlige ting som gjentas og gjentas og gjentas, og som gyldige for nåtiden. Le présent est utilisé pour des vérités éternelles, donc ce qui n'est pas susceptible de changer. Par exemple, le soleil est un astre ou le cercle est rond. Donc ce sont des vérités éternelles, ce ne change jamais. Så dette her evige sannheter. Sola en stjerne og at sirkelen rund. Da bruker vi også presens. On utilise le présent dans les résumés littéraires. On dit par exemple Meursault est le personnage principal de l'étranger. Så i litterære sammendrag så bruker vi også presens, og det gjelder veldig mye av det dere skal skrive akademisk, så skriver presens. Fordi det det som funker best. Skriver dere om grammatikk, så handler det om noe, det på en måte en evig sannhet, og skriver dere om romaner, så skriv også i presens. On peut utiliser le présent pour raconter des événements historiques, ce qu'on appelle le présent historique. Par exemple, on peut dire que Louis XIV meurt en 1715. Et c'est très courant dans la littérature historiographe qui raconte l'histoire. Et parfois, on peut utiliser le présent pour des choses qui appartiennent au futur immédiat. Par exemple, mais tu viens quand? J'arrive. Et on dit ça, c'est quelque chose qui n'a pas encore eu lieu, mais qui va avoir lieu immédiatement. Så her vi altså de historiske hendelsene som står i presens i historiebøker, og så det den nært forestående fremtiden hvor vi også bruker presens. Maintenant, on va parler du présent inclusif, qui est quelque chose qui n'existe pas en norvégien, où il y a une grande différence entre la manière de s'exprimer en norvégien et la manière de s'exprimer en français. Le présent inclusif, ça veut dire que si le verbe dénote une action qui a commencé et qui continue toujours au moment d'énonciation, il faut utiliser le présent. Alors qu'en norvégien, là, on utiliserait plutôt le perfectum, donc une espèce de passé composé. Pour vous donner quelques exemples, on dit en français « Vincent habite Paris depuis 20 ans, voilà 2 heures que je t'attends, cela fait 3 jours qu'on est ici ». Ici, on aurait pu ajouter « et il y habite toujours » et « je t'attends toujours » et « on est toujours là ». Et en norvégien, si on doit le traduire, il faut donc utiliser le perfectum. Et donc, ça donne « Vincent habite Paris depuis 20 ans ». Vincent har bodd i Paris i 20 år, og underforstått han bor der fremdeles. Nå har jeg ventet på deg i 2 timer, og jeg venter på det fremdeles. Nå har vi vært her i 3 dager, og vi her fremdeles. Så dere ser, dette her altså det som kalles inclusive presence, og det betyr noe har startet, det pågår fremdeles. Vi bruker perfektum på norsk, fransk bruker presence. Og det betyr at med en gang dere har depuis i en presence-kontekst, så bruker dere presence. Eller dere bruker voilà 2 heures, eller ça fait 3 jours, alt dette mulig. Depuis kanskje det som har høyest frekvens. Men altså, vi bruker presens for å markere noe som pågår fremdeles. Så kan jeg si, fordi jeg pleier å få spørsmål om det, hvorfor står det ikke à Paris? Med habiter så kan man utelate preposisjonen, il habite Paris. Man kan også si il habite à Paris, det ikke noe feil. Det bare 2 muligheter her. Så skal dere få lov til å oversette, traduire en français. Det 4 setninger på toeren, så kan dere være med ganske flere forskjellige løsningsforslag. Sett meg på pause og start igjen når dere klare.
Da går jeg i gang med fasiten. Himmelen blå, i hvert fall i prinsippet så dette en evig sannhet. Det hender den grå også, men vi kaller det en evig sannhet, og vi bruker presens. Le ciel est bleu. Virginie har jobbet på universitetet i 5 år. Her må vi oppfatte det som, det den eneste tolkningen på norsk, at hun fremdeles jobber der. For hvis hun ikke lenger jobbet der, så ville det hett på norsk, hun jobbet på universitetet i 5 år. Men når det står har jobbet, så ligger det i det på norsk at hun fremdeles jobber der. Og det betyr at her må vi ha en inklusiv presens på fransk. Og vi har 3 forskjellige muligheter, i hvert fall 3. Vi kan si elle travaille à l'université depuis 5 ans, eller ça fait 5 ans que, eller voilà 5 ans que. Men alle setningen har presens. Travail, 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 fordi det en inklusiv tid. Så har jeg satt à la fac i stedet for à l'université. Det bare en smaksak. Man pleier å si je vais à la fac, som betyr fakultetet selvfølgelig, men som i realiteten da, ikke sant, viser til universitetet. Jeg liker sjokolade. Dette et eksistensielt spørsmål om det her en evig sannhet eller en vane, men det skal i hvert fall være i presens. Og de for sent ute, ils sont en retard, som da noe som skjer akkurat nå. Så det var bolken på presens. Neste bolk går på fortidsformer, så når dere har gått gjennom det her og kan det her, så gå videre til fortid. Det som aller mest viktig i den bolken dere har hørt nå, det inklusiv presens. For den andre bruken av presens ganske selvforklarende og bryter ikke med noe som helst i språkfølelsen hos en norsk morsmorsbruker. Derimot så inklusiv presens veldig annerledes. Så sjekk at dere har styr på det, og så gå videre til fortidsformene når dere klar.